Ja, da skal vi ta for oss neste oppgave, oppgave 2. Der har vi et nytt nettverk. Og vi skal nå i A-spørsmålet anta at nettverket gjelder Posten Norge, og at hver node her representerer et postsorteringssenter, mens greinene angir antall mulige transportruter. Jeg har et spørsmål til et eksamen. Ja. Er det Word-dokumentet som skal være nummer 1, eller Excel-dokumentet som skal være nummer 1? Nummereringen, det spiller ingen rolle. Vi må lese alle dokumentene uansett, så om du ikke nummer 1 er Word, og nummer 2, det spiller ingen rolle. Det er bare poenget at det, når du leverer mange dokument, så må du nummerere dem, slik at vi vet at det er samme eksamensnummer, men med flere innleveringer. Okay. Slik at det er ditt kandidatnummer, eller studentnummer, bindestrek, og så fil 1, bindestrek, fil 2, bindestrek, fil 3. Det kan jo være at du har skannet inn noe, og så videre også. Så. Hvis du har tegnet masse for hånd, for eksempel, så kan det hende at du vil legge ved en PDF-fil av et eller annet scanning, og så videre. Men det kan du også legge inn i Word-dokumentet hvis du vil, selvsagt. Ja. Så nå er altså tallene langs greinene. Det angir maksimalt antall pakker i tusen da, som kan sendes hvert døgn langs en sånn grein da. Og det er angitt for en retning, men det er altså den samme kapasiteten i motsatt retning her. Så vi kan sende 2000 pakker fra node 1 til 2, men vi kan også sende 2000 pakker fra node 2 til 1. Og vi ønsker nå å finne ut hvor mange pakker som man maksimalt kan sende gjennom nettverket fra node 1 til node 12. Det er de nodene som vi har forsøkt utheva litt her med grått. Og vi skal nå formulere det som et LP-problem. Og på hjemmeeksamen så skal vi implementere det i et regneark og finne optimale løsninger. Så det som er gjort her i løsningsforslaget, vi har sagt lille n, det er antall noder, det var altså 12 da. Store n, det er mengden av noder, 1, 2, 3, 4 opp til 12. G er mengden av greiner, altså 1, 2, 2, 1, 1, 3 og så videre. Men legg merke til at de har tatt med 11, 12 og 12, 11, men de har også tatt med 12.1. Så jeg har tatt med noe en virtuell returgrein. Den her er listet opp nå her. Så den er da puttet opp til slutt her, som er, den er jo ikke med i nettverket, men det blir da en sånn kunstig grein som vi skal bryte oss av senere. Det er ja, det er sånn, vi skal nå bregne maksimal flyt, og det vi da en måte gjør det på, det er rett og slett å lage en kunstig returgrein, og så maksimerer vi strømmen langs denne returen, og så sender vi dette som en evig loop gjennom for å finne ut hva som er maksimalt kapasitet. Så vi altså føyter en virtuell grein fra endenoden tilbake til startnoden her. Og så bruker vi Q i J som kapasitet av de tallene som nå står langs greinene her. Og x i j er da mengden som transporteres fra node i til node j. Det er en vanlig notasjon. I og med at vi nå har brukt en sånn returgrein her, kunstig returgrein, så målfunksjonen vår nå det er rett og slett å maksimere returen fra endenoden n til startnoden 1, og så senere krever at den sendes videre gjennom i nettverket her. Så vi maksimere verdien på den returgreina her, og så sender vi det gjennom nettverket som en evig loop. Så målfunksjonen er rett og slett å maksimere den verdien xn1, altså x12n blir da den greina der. Det blir målfunksjonen vår. Her er den tegnet inn da. Stipla inn den virtuelle returgreina. Vi skal maksimere verdien på den mengden som sendes i retur her. Og så skal vi nå sende mest mulig gjennom nettverket for å få maksimert den strømmen. Bør vi tegne på at det er litt for å vise? Ja, altså, når dere gir løsningsforslaget, dere kan jo bare kopiere fra den
dere på skoleeksamen, så kan dere bare stipple inn en sånn, dere trenger ikke å tegne hele figuren, dere kan jo bare tegne noe det 1 og noe det 12, og så er sånn stipple en sånn returgrein for eksempel, for å illustrere. Nei, jeg tror ikke. På hjemmeeksamen så er det jo bare å kopiere fra Word-dokumentet inn i deres eget dokument, men på skoleeksamen så gjør dere det dere har tida til. Og så må vi ha disse her materialbalansene våre, så har jeg tenkt på seg, altså for hver transittnode, og med den returgreina, så blir jo alle nodene transittnoder, ser dere? For nå har vi greina inn og ut av samtlige noder, slik at samtlige noder blir på en måte en transittnode. Og da er kravet at sum inn skal være lik sum ut for alle noder. Det vil si at vi kan ikke lagre i en node, og vi kan heller ikke sende mer ut enn det som kommer inn. Så for hver node, for eksempel node 1, returgreina 12.1, pluss det som kommer fra node 2, det som kommer fra node 3, og det som kommer fra node 4, det blir da alt som kommer inn til node 1. Det må være lik det som går ut, enten til node 2, 3 eller 4. Og sånn må vi gjøre for hver enkelt node. Node 2, det som kommer inn fra node 1, fra node 5, 6 og 9. Det må være lik det som går ut, enten til node 1, 5, 6 eller 9. Og sånn må vi gjøre for hver enkelt node. Alle 12 nodene må listes opp. Det blir materialbalansene, og så blir det da kapasitetsrestriksjonene på hver enkelt grein. For hver av greinene som er, så har vi en kapasitet på, for eksempel fra node 1 til 2, en makskapasitet på 2. Det samme gjelder returen fra 2 til 1, og fra 2 til 5, 5 til 2, og så videre. 1 til 3, 3 til 1, 2 til 6, 6 til 2. Så her er det listet opp alle greinene, men i begge retningene. For at i utgangspunktet så var altså dette her et nettverk med urettet greiner, og det betyr at de går i begge retninger. Så det er da restriksjonene som gjelder. Hvis vi nå kikker på regnearket, ja, først før vi tar regnearket, skal vi kikke på en alternativ formulering her. For den returgreina vår, den trenger vi ikke. Det går an å formulere problemer uten en sånn virtuell returgrein. Og det vi da gjør er å maksimere nettoinnstrømmingen til node 12. Sum inn til endenoden fra alle nodene minus sum ut fra endenoden tilbake til alle nodene. Det blir da nettomengden som kommer inn til node 12. Og den skal vi maksimere. Og så det blir da 8-12 pluss 9-12 pluss 11-12 minus returene 12-8, 12-9, 12-11. Og ja, her er det bare listet opp igjen uten den returgreina. Og restriksjonene nå er, hvis vi ser på node 1, så har det ingen restriksjon. For startnoden blir nå på en måte ikke en transittnode, så vi ser bare start- og endnoden blir på en måte ordinære, enten en tilbudsnode eller en etterspørselsnode. Mens alle nodene ellers i nettverket blir sett på som transittnoder, og da har vi samme restriksjoner som før.
og også om samme restriksjoner når det gjelder kapasiteten langs greinene. Forskjellen mellom disse to formuleringene her blir kanskje enklest når vi kikker på regnearket. Og da skal vi ta og rett og slett åpne Excel. Den trenger vi ikke. Her har jeg laget en tabell over greinene, men jeg har først laget en tabell over greinene i en retning for å spare med litt skrivearbeid, så jeg har tatt alle greinene her i bare ene retninger, for å si det sånn. Og så har jeg siste halvdelen av tabellen tatt returgreinene. Da har jeg bare rett og slett referert det som var til blir nå fra, og det som var fra blir likt til. Så jeg bare snur retningen på greinene. En sånn formel her. Og så refererer jeg til de samme kapasitetene, for det er den samme greina med samme kapasiteter. Så siste halvdelen her er rett og slett bare en kopi av øverste halvdel, bare at greinene er snudd i motsatt retning. Sånn. Og beslutningsvariablene er jo disse her x-ene våre, som sier da hvor mye som skal sendes langs de ulike greinene her. Og så kommer nodene. Først altså en tabell over greinene, og så en tabell over alle disse 12 nodene. Og da har jeg beregnet sum inn og sum ut ved hjelp av sånne sum-if-funksjoner. Først beregnes da alt som kommer inn til node 1, og så gjør tilsvarende når vi ser på hva som går ut av node 1. Da har vi bare flyttet referansen til fra kolonner i stedet for til kolonner. Og målfunksjonen er altså å beregne maksimalt innstrømming til siste noden her, node 12. Og da har jeg rett og slett bare tatt inn minus ut her, og maksimere den. Det blir målfunksjonen vår. Og restriksjonene er at for det første at alle transittnoder må vi ha balanserestriksjoner, som sier at sum inn må være lik sum ut. Ja, balanserestriksjonene våre. Men vi har ikke sånne restriksjoner på startnoden og stoppnoden. Den blir nå ikke sett på som transittnoder. Vi regner med at vi bare sender ut fra startnoden, og egentlig bare sender inn fra inn til endenoden her da. Så det blir da materialbalansene våre. Og så har vi da kapasitetsrestriksjonene på greinene, som rett og slett sier at mengdene som blir sendt her langs greinene må være mindre lik kapasitetene som er på greinene. Så hvis vi kikker på solveroppsettet, så er det rimelig oversiktlig her. Vi skal maksimere nettotilstrømninga til node 12, altså endenoden. Det blir målfunksjonen vår. Variablene er disse mengdene våre, selvsagt. Det var disse mengdene der. Langs greina, altså alle, mengdene langs alle greinene våre. Og så har vi da materialrestriksjonene, som sier at sum inn skal være lik sum ut for alle transittnoder. Og så har vi kapasitetsrestriksjonene her til slutt, som sier at det som sendes langs en grein må være mindre lik kapasiteten langs samme grein. Så det blir LP-modellen vår. Og da ser vi at maksimal flyt er altså 8 stykk totalt sett.
Så det var et maksimalt flyt problem, og dette var det, det siste eksempelet i kompendiumet. Ja, maksimal gjennomstrømming. Eksempel 44 var dette her. Og dette her var også gjennomgått i operasjonsanalysen i kapittelet om nettverksmodeller. Og det viste det. Så dere som har hatt operasjonsanalyse har faktisk vært gjennom det også i det kurset der. Så da har vi løst oppgave A. Så kommer spørsmål B. Nå skal vi anta at tallene langs hver grein angir kostnaden ved å sende en standardpakke mellom nodene. Og vi skal finne billigste rute for å sende en pakke fra node 1 til node 12. Og bruke omtrent samme definisjoner. Lille n antall noder, store n mengden av noder, og g er mengden av greiner. C i j er nå kostnaden fra node i til j, så nå er disse tallene her, det er kostnader. Og d i j er tilbud behov ved node i j. Og da sier det at startnoden har et tilbud på 1 eller minus 1 da, og endenoden har en behov på pluss 1. Det vil si altså at vi skal sende en standardpakke fra node 1 til node 12, som ender noden. Og beslutningsvariablene er altså x i j, mengden langs hver grein. I og med at vi nå egentlig bare skal sende en enhet, så kunne være fristet å bruke en binær variabel som enten 0 eller 1 som langs greiene her, men det er mye enklere matematisk sett å løse dette som et problem med kontinuerlige variabler, slik at i utgangspunktet her så løser jeg noe der x er en vanlig kontinuerlig variabel. For hvis vi får en løsning som gir en heltalsløsning, så uten å bruke heltalsvariabler, så er det selvsagt det matematisk sett det enkleste. Og målfunksjonen er nå å minimere kostnaden langs alle greiner som benyttes. X i j blir jo nå 1 langs den greina som vi sender den enheten langs, og så er det 0 langs de greinene som ikke blir sendt langs. Og det betyr nå at vi egentlig får bare summert kostnaden langs de greinene som blir benyttet her. Det ser vi kanskje når vi lister opp. Her er lista opp først. Fra node 1 til node 2, 3, 4, og tilbake igjen til node 1 fra 2 til 4. Det blir altså alle greinene knyttet til den der. Kostnaden der, og så fra node 2 til 5, 6 og 9, og tilbake igjen fra 5, 6 og 9. Det er kostnaden langs alle greinene der. Så her har de prøvd på en måte å systematisere oppsettet knyttet til nodene her. For på en måte for min egen del å ha kontroll på at de nå har fått med alle variabler. Så i dette tilfellet så er det node 1, node 2, node 3, node 4, node 5 og så videre for å få en på en måte en enkel kontroll med at alle variablene er kommet med. For hvis de bare skrev dette på en lang, lang rekke, så ble dette her fort uoversiktlig, og det var lett for at de hoppet over en variabel og så videre. Så det bør dere ha i bakhodet at dere, når dere skal lage en sånn lang liste med å liste opp alle greiene her, så prøver å gjøre det på en sånn måte at dere har oversikt og kontroll. Da blir det selvsagt også lettere for sensor å følge med at dere faktisk har fått med alle greiene. Så dette her er altså kostnaden ved å sende langs alle greinene som finnes i nettverket. Men vi vil selvsagt ikke benytte alle greinene, så noen av dem her vil jo bli nullet ut for at variabelen vil bli lik null da, for de greinene som ikke blir benyttet. Og restriksjonene er da sånn at i startnoden, node 1, så må vi
sende ut en enhet mer enn det som kommer inn, slik at sum inn minus sum ut var det større lik minus igjen. Det er startnoden vår. Vi må sende en enhet ut fra node 1. Mens node 2 er en vanlig transittnode, slik at her sum inn minus sum ut var det større lik 0, eller egentlig lik 0, da vi må ha sende inn ut like mye som inn, og så videre. Og det gjelder for alle transittnodene, mens i endenoden, sum inn minus sum ut, det må være lik pluss igjen. Da må det komme en enhet mer inn enn ut. Så på den måten her så har vi nå sagt at en enhet skal sendes ut herfra. Null enheter skal forbli i alle transittnoder, og så skal vi ende opp med en enhet pluss i stoppnoden. Da har vi på en måte fått sendt den standardpakka fra node 1 til node 12. Og i målfunksjonen så har vi da summert kostnadene for det. Og hvis dere lurer på hvor dette eksempelet her er, så er dette her korteste vei eksempel. Dette er eksempel 11, korteste vei. For dette blir jo på samme måte som å, i stedet for å finne billigste vei, så kan vi si at vi finner korteste vei. Det blir akkurat det samme. Så i stedet for å si at dette her er kroner eller kostnader, så kan vi si at dette her er avstander. Så bare det å bytte ut enheten her fra avstand til kroner, så har vi nå plutselig endret problemet fra korteste vei til billigste vei. Men matematisk sett så er det akkurat samme problem. Nei, antall kostnader ved å sende en standardpakke, nei. Her er det spesifisert at det er i tusen, mens her er det bare en kostnad. Men om det er i kroner eller øre, det står det ingenting. Men, den kostnad på to, for eksempel, langs den greien her, hva det to er, det om det er... Hva er det to 15 kroner frimarker? Men poenget er at det nå er dette her, tallene her, kostnader og ikke avstander. Eller ikke kapasiteter heller. Men dette her er altså i prinsippet eksempel 11, der vi skulle finne korteste vei. Og i så fall så var dette her tallene her avstander. Så vi har bare byttet ut kilometer med kroner, for å si det sånn. Ellers så er det samme problem. Så på eksamen så blir det viktigst for dere å prøve å finne ut hvilken et eksempel i kompendiumet er denne oppgaveteksten her ligner mest på, og så prøv å benytte ting fra det eksempelet. Og i dette tilfellet her så håpte jeg på at da ringte jeg bjelle angående eksempel 11, at vi bare bytter ut kostnaden med kilometer, så får vi akkurat samme problemstilling som korteste vei. Og det er da gjort i regnearket, slik at hvis vi nå kikker på regnearket her, B, så har jeg nå beregnet totalkostnaden, rett og slett for å multiplisere ja, nå ser jeg at i regnearket, ser dere den feil i formelen her? Ja, den formelen der skal gå dit. Om ikke stryk, så er det i hvert fall ikke helt korrekt. Forhåpentligvis blir det... Slurvefeil, kaller det det? Ja, dette vil nok være en typisk slurvefeil. Men svaret ble... Hva har du trekket ut på noe sånt? Nei, det blir ikke mye. Nei. Det er ikke sikkert jeg hadde oppdaget det en gang. Nei. Men... Det var altså målfunksjonen vår. Vi skal minimere kostnaden langs nettet. Restriksjonene, her har jeg beregnet inn og så ut, og så har jeg beregnet nettoen. Og kravet var altså at det skulle være en mer ut enn inn i startnoden, og en mer inn enn ut i
stoppnoden, og at i alle transittnoder så skal det være null da. Vi skal ikke lagre underveis, for å si det sånn. Men i og med at vi nå har et minimeringsproblem, så kan vi godt ha større eller lik null her, på disse restriksjonene her, for vi vil jo selvsagt ikke sende mer inn og lagre det i en node, enn det som er lønnsomt, og i og med at vi skal minimere kostnaden, så vil vi alltid sende mindre, sende minst mulig, så det vil jo aldri bli lønnsomt å sende noe til en node som da blir lagret der, uten å bli sendt videre. Det ville gjort kostnaden enda større. Så modellen her er altså å minimere totalkostnaden vår. Variablene er disse mengdene. Og restriksjonene er at nettoen skal være større enn kravet vårt. Og da ser vi altså at vi skal sende fra node 1 til 2, og så fra 2 til 6, og så fra 6 til 9, og fra 9 til 12. Det gir en kostnad på totalt sett 8. Da. Her er det tegnet opp greina. Ruta vår da, skissert ekstra opp. Og det bør dere ta ikke tid til på hjemmeeksamen, for å si sånn. Skissere svaret i grafen også. Det kan ikke godt gjøre for hånd, og dere trenger jo ikke trengt at å tegne opp mer enn akkurat 1, 2, 6, 9 og 12 heller. Men i og med at dere har tilgang på Word-dokumentet, så kan dere kopiere inn Word-dokumentet og så for hånd ta en ekstra tjukk strek over disse her pilene der, og så skanne det inn eller et eller annet sånt. Så det er mange muligheter til det der. Så det var B-spørsmålet, og i C-spørsmålet så skal vi nå anta at nettverket angir trafikknutepunkter, og veier som en representant for Rask TV kan besøke for å informere om det nye digitale bakkenettet, og tallene langs hver grein angir hvor mange som potensielt kan bli informert langs den strekningen her. Og representanten skal reise fra node 1 til node 12. Ja, og han ønsker da å informere så mange som mulig i løpet av den turen der. Men ingen informeres mer enn en gang, selvsagt. Altså han kan ikke stadigvæk gå til samme kunden og informere noe om igjen om det samme. Og vi skal først formulere problemet som et LP-problem her. Og dette her bør nå minne om eksempel 43, reiser ute med maks opplevelse. Der skulle vi maksimere opplevelsen langs her ute. Nå skal vi maksimere antall personer som blir informert. Og vi bruker omtrent samme symboler som i sted. Lille n for antall noder, store n for mengden av noder, og store g for mengden av greiner. C i j er nå antallet som kan informeres mellom noder i og j. Så nå lar vi C i j være antallet som kan informeres langs en sånn grein. Og DJ er tilbud behov ved node J, og fortsatt er det sånn at startnoden er minus 1, vi skal starte i node 1, og stoppnoden er pluss 1, det var node 12. Vi skal starte i node 1 og stoppe i node 12. Nå skal jeg bruke en binær variabel for å angi om vi reiser langs en grein, eller om vi ikke reiser langs en grein. Så y i j er nå en variabel som er 1 hvis vi reiser fra node i til j, og den er 0 hvis vi ikke reiser fra node i til j. Målfunksjonen er nesten lik den som vi hadde i sted. Jeg har bare byttet ut minimere med maksimere.
Ja, jeg har brukt y i stedet for x. Så nå har jeg brukt y i stedet for x, og så har jeg satt maksimer i stedet for minimer. Ellers så dette er nøyaktig det samme som det vi hadde under b. Så nå har vi på en måte valgt den ruta som informerer flest personer på veien da. Ja, nå er det ingen kostnader, nå er det inntekter, nå er det antall potensielle kunder som blir informert. Så det er ingen kostnader i den problemstillingen, vi skal bare maksimere antall kunder som blir informert. Og restriksjonene er nå at vi skal lage en sammenhengende tur, for å si det sånn. Vi skal altså starte i startnoden og stoppe i stoppnoden. Det vil si altså at node 1 er startnoden, da skal sum inn minus sum ut være lik minus 1. I alle andre transittnoder så skal sum inn minus sum ut være lik 0, eller sum inn skal være lik sum ut. Og i stoppnoden så skal sum inn minus sum ut være lik pluss 1. Da skal vi altså ankomme en gang mer enn vi forlater, for å si det sånn. Så disse restriksjonene her sørger nå for at vi forlater node 1. Vi skal dra en gang mer fra noden enn til noden. Så en av disse variablene her må være lik 1. Og helst ingen av disse her lik 1. Så vi kommer ikke tilbake til node 1, for å si det sånn. Mens en av disse her, enten y1,2, y1,3 eller y1,4, må være lik 1. For i så fall så vil den summen her bli lik minus 1. Da har vi reist fra node 1, enten til 2, 3 eller 4. Og kommer vi til node, så må vi også reise derifra når det gjelder disse transittnoder. Så sum inn til node 2, nå er det lik sum ut, eller sum inn minus ut, må være lik 0. Så for alle transittnoder som vi kommer til, så må vi også reise derifra. Med unntak av node 12, der restriksjonene sørger for at vi blir værende i node 12. Så disse restriksjonene her sørger for at vi reiser langs nettverket, mens målfunksjonen maksimerte altså den ruta som gir størst informasjon da, eller får informert flest mulig. Men så kommer det den betingelsen at ingen blir informert mer enn en gang. Så hvis vi har reist langs for eksempel fra node 1 til 2, så har vi informert to stykker. Men vi kan ikke da gå tilbake igjen og informere den samme to en gang til. Og det er listet opp her, vi har sagt at yft pluss ytf, altså tilbake igjen, må være mindre eller ikke 1. Og det betyr at vi kan ikke dra langs en grein mer enn en gang. Og her er da listet opp da, fra 1 til 2, eventuelt tilbake igjen fra 2 til 1, må være mindre eller ikke 1. Vi kan ikke dra begge retninger. Og det samme fra 1 til 3, eller tilbake igjen fra 3 til 1. Så her har jeg nå listet opp alle greinene, enten ene veien eller andre veien. Og summen var det mindre like en. Slik at vi kan ikke dra frem og tilbake for å informere samme kunden flere ganger. Og så ikke negativitetsbetingelsene, selvsagt. Hvis vi nå kikker på regnearket, her har vi løsninger, men vi kan kikke på regnearket først. Så ligner jo dette her veldig på det arket vi hadde i sted, der vi skulle minimere kostnaden ved å reise. Nå skal vi maksimere opp antall. Så målfunksjonen er i prinsippet akkurat den samme. Det er at vi bytter ut minimering med maksimering. Og hvis vi har gjort samme feil der også, så den må korrigeres. Kanskje, vi får se. Nei. Så, vi skal altså nå, ja, det var målfunksjonen, og så hadde vi da restriksjonene, som også er samme som i sted, stort sett, altså at netto inn minus ut skal være lik minus 1, og hvis vi ser på første noden, så ser vi at vi kommer inn, det vil si at vi reiser tilbake igjen til startnoden en gang, mens vi har reist to ganger ut fra startnoden.
Så vi har altså forlatt startnoden på en måte. Alle andre noder har vi ankommet like ofte som vi har forlatt noden. Med unntak av stoppnoden, der har vi ankommet to ganger, men bare dratt derifra en gang. Det vil si at vi forblir da i node 12. Men vi ser også at node 9, der har vi kommet og dratt hele tre ganger. Og her har vi da variablene som er fra 1 til 2, fra 1 til 4, 2 til 5, 2 til 9 og så videre. Her er da skissert opp. Vi drar fra 1 til 4 til 7 til 9 til 6 til 2, tilbake igjen til 1, og så den veien der. Og så fra 6 til 7, så til 10, 11, og så 12, 9, 5, 2, tilbake igjen til 9, til 11, til 6, og så til 12, for eksempel. Men det er viktig at dere nå, når dere har fått den løsningen her, at dere tegner den opp og prøver å finne den ruta som faktisk blir reist, at den er mulig. For i neste spørsmål, den som bare skal gjøres på hjemmeeksamen, legg merke til at hele spørsmålet det her skal løses hjemme. Så på skoleeksamen så dropper dere det fullstendig. Den skal ikke dere bry dere om. Her kommer det nemlig et tilleggskrav at representantene for RaskTV ønsker ikke å besøke noe mer enn maksimalt én gang. Vi så jo at den løsningen vi hadde her nå, så har vi besøkt node 9 tre ganger, for eksempel, og det er mange andre noder som er besøkt to ganger. Så hvis vi nå skal legge inn et krav om at vi ikke besøker node mer enn én gang, så må vi da lage en ny formulering som tar hensyn til det, og så skal vi implementere dette her i regneark. Og hvis vi husker tilbake til eksempel 43, så fikk vi nå problem med sånne subturer. Hvis vi går gjennom eksempel, kikker tilbake til eksempel 3, så var det for eksempel slik at vi har en rute som for eksempel fra 6 til 7 til 9 som ikke var knyttet til noen andre turer. Så plutselig så var det en rute utenfor allfarvei, for å si det sånn, som ikke var med i resten av turen. Så vi må putte på sånne restriksjoner for å eliminere subturer, og derfor var det at jeg ber dere nå tegne opp den ruta som dere får, for å sjekke at det faktisk er en sammenhengende tur, at vi ikke får sånne subturer. Så hvis dere kikker gjennom eksempel 43. Så det er 43, for det sto ikke noe der. Nei. Men altså, hele den oppgave, både C og D, er egentlig eksempel 43. Men spesielt eksempel spørsmål D her, er slik at vi nå bør ta hensyn til subturene også. Men det var grunnen til at jeg nå har tegnet opp den her, er for å vise at vi faktisk ikke har subturer her. Så det bør dere gjøre når dere får en sånn, skal illustrere en sånn løsning på en tur, så bør dere tegne opp turen for å vise at det faktisk er en mulig rute dere har fått svar på. For å vise at det ikke plutselig så er det en ring midt inne her som ikke er knyttet til resten av ruta deres. Det vil dere aldri få under et minimeringsproblem, for da vil vi droppe den. Vi vil ikke gå en runde midt inni som ikke... Men hvis det er et maksimeringsproblem, så kan vi plutselig få sånne subturer inn her. Så derfor så... Vi kan få det med minimeringsproblem også hvis det er minimal eller traveling salesman problem og så videre, så kan vi få problem med subturer. Så vi bør tegne opp nettverket vårt for å sjekke at vi ikke får sånne problemer. Men i det spørsmålet, som sagt, da må vi ta hensyn til det. Akkurat samme variabeldefinisjonene som i sted, som spørsmål D er akkurat likt spørsmål C, for å si det sånn. Det eneste nye nå, det er den variabelen her.
UJ. Og den gjelder fra J fra 2 til N. Og den var altså knyttet som en hjelpevariabel for den restriksjonen der vi skal prøve å unngå sånne subturer. Målfunksjonen er den samme som i spørsmål C. Restriksjonene er de samme utgangspunktet som i spørsmål C. Så 25 og 26 er de samme som vi hadde i sted. Så kommer den nye, at vi skal besøke hver node maksimalt en gang. Og jeg vet ikke om den er listet opp her. Ja. Den 27 her, den er jo da hvis vi ser på den restriksjonen her for eksempel. Her ser vi antall ganger vi kommer til en node, node 1. Så hvis vi tar bort den biten her, så har vi antall ganger vi ankommer til node 1, antall ganger vi ankommer til node 2, og så videre. Så den biten her kan dere da bruke som for å beskrive den restriksjonen at vi skal ankomme node maksimalt en gang. Altså den biten her da. Og så er det da den subtur-eliminasjonsrestriksjonen vår. Den ser sånn ut. Hjelpevariabelen UI minus UJ, og så pluss N minus 1 ganger den binære variabelen UJ, skal være mindre lik N minus 2. N var jo lik 12 i vårt eksempel, og vi skal, så den skal være mindre lik 10. Og den restriksjonen her eliminerer sånne frittstående subturer som da, og her er den lista opp, skrevet fullt ut. Dette blir jo vanvittig mye å skrive, så dere, hvis dere bare begynner å skrive på den, men dette er altså hjemmeeksamen. Vi skal ta og vise det i regnearket vi rekte før, i hvert fall sånn kort. For å restriksjonen om at vi ankommer en node maksimalt en gang er rett og slett bare å si at antall ganger vi ankommer til en node her skal være mindre like 1. Vi bare refererer til disse cellene her og sier at de skal være mindre like 1. Det er den enkleste måten. Og det er vel den restriksjonen der som er ny da. Nå sikrer vi at vi ankommer en node maksimalt en gang. Og så kommer da den sub-eliminasjonsrestriksjonen vår. Den står der. Okay. Jeg sier at disse cellene her, som er formlene jeg har beregnet, skal være mindre lik J12. Og det skal være 10, tenker jeg. Der er vi J12, ja. N minus 2. N var jo lik 12. Og her har jeg da listet opp den formen. Så hvis dere har problemer med å lage den formen her, så kan dere bare smugtitte på det regnearket her, så har dere en idé om hvordan den subtur-eliminasjonsrestriksjonen kan modelleres i regnearket. Men da får vi altså redusert, hvis du nå kikker på nå får vi redusert antall kunder vi får besøkt kraftig. I stedet var den 57, og nå har vi redusert den til 36. Så det er krav om at vi bare kan besøke en node en gang, redusere antall kunder vi får informert fra 57 til 36, altså 21 færre. Det er en ganske kraftig reduksjon der. Og nå får vi en tur som da sikrer at vi nå bare besøke en node kun en gang. Nå går vi fra 1 til 3 til 6 til 4 til 7 til 10 til 11 til 9 til 2 til 3 2 til 5 til 8 og så til 12. Så det blir da den nye turen.
Så det er da svaret på det siste spørsmålet. Og oppgave 3, den rekker vi ikke, men løsningsforslaget er jo forholdsvis detaljert, så forhåpentligvis så greier dere å finne ut av det der også. Men da får jeg bare ønske dere lykke til etter eksamen. Og hjemmeeksamen skal altså se på fronter, og da har den et eget rom. Hvis dere går på romliste her, så ser dere at det er en romliste som heter log 530 hjemmeeksamen. Og og på den her er det da viktig at dere følger de veiledningene som er gitt der nå, at dere da leverer inn det som skal inn på den mappen her, eksamen, at dere nummererer filene deres med kandidatnummer eller studentnummer, og fil nummer 1, fil nummer 2 og så videre, avhengig av hvor mange filer dere da leverer. Men da altså først skoleeksamen, og det er allerede neste torsdag. Og så orker etter det en uke på hjemmeeksamen. Men da sier vi lykke til på eksamen.